Både jeg og Martha liker en god film i ny og ned, i hvert fall hvis den er jævlig god. Snart er det Oscar-utdeling. Ja, veldig snart. Vi håper begge to at Once Upon a Time in Hollywood vinner noe. Ja, mest deg da. Jeg har bare sett halve. Yes, men den halvparten var god. Hvor vanskelig kan det være å lage en Oscar-vinnende film? Svært ja. Vanskelig. Nettopp. Så det jeg heller vil gjøre da, er å gjenskape traileren til Once Upon a Time in Hollywood. Stop. Cliff here is meant to help carry the load. Det kommer til å se så revet ut. Vi må ned til kostymen, vi må ned til rekvisitten. Og tiden vi gir oss selv til å gjøre dette er så lenge hele filmen varer. Så vi har 2 timer og 40 minutter på å gjenskape hele. Og vi må finne noen statister, og vi må finne noen medskuespillere. Ja. Jeg tar alle lydeffektene. Ja, og jeg står for det visuelle, for jeg er svært visuell av meg. Ja. Tror du vi klarer det? Skriv i kommentarene nå, så får du se mot slutten av denne videoen. Da springer vi! Vi danser oss videre i livet. Livets dans. Ok, nå har jeg kjapt tatt og skrevet ut alle scenene vi skal gjennom. Det er 54 klipp, og vi har en liten oversikt over bildene vi skal ha. Ja. Vi går en kjapp tur til kostymen nå, plukker opp det vi vet vi trenger. Og så en kjapp tur til rekvisitten, plukker opp det vi vet vi trenger. Det vi ikke har da, det har vi ikke. Da må vi spille med fingrene våre eller noe sånt. Ok. Er det den? Trenger vi den store bamsen, kanskje? Den store bamsen der? Nei, den brukes jo ikke. Jeg tror vi trenger da. Sigg har du ikke hørt. Sånn fake sigg, for eksempel. Nei, vi kan bruke hva som helst. Ja, vi trenger egentlig en hagle, da. Men det kan vi bruke hva som helst annet. Samme. Alt blir bare sånn. Ja. Hagle? Vi bruker en pinne. Ja. Parikker, det har du... Jeg skjønner ikke hvor du skal. Gjort er at vi plukker med oss noen pleimomenn. Våpen. Ja da! Hvor mange sånne trenger vi? Her er det stor, Jonas! Dette er jo bilen til Leo. Shut up! Not one more word for you! Vi tar en backup-revolver. Her er det hester, da. Hest. Åh, det er lurt, Martha! Der er det god! Det er figurer. Det er Spider-Man og Luigi. Det er kule celebrity guests. Greit. Og denne. Vi trenger denne. Nei. Okay. Skal vi se. Jonas, skytte! Fuckings prom! Det er... Om da er humoren din. Fuck, fuck! Da er vi på kostymen. Vi har sendt dem en mail, så de har lagt en del klær for oss. Her ligger en haug. Solbriller, det hele. Her er parikker. Finn noen kjappe parikker. Ok, er ikke det her det er Bruce Lee? Det er Bruce Lee. Det er bruseren. Margot Robbie. Charles Manson. Jo da! Brad Pitt. Boom! Ja. Ferdig. Sorry. Åh, fuck! Man! Fuck! Oi, helvete. Skal det gå bra? Nei. Da skal jeg gå og lage en helt ekstrem sleik. Fordi nå gjør vi mine Leonardo DiCaprio-scener. Ikke noe problem. Åh, drømmen er dette, Jonas. Ja, ja. Vi har fått hjelp av Jørgen Vear fra nyhetene. Han skal være intervjueren vår, men han sier veldig mye rare ting i starten, han intervjueren. What, carrying his load? What? That's about right. What? Det, det er alt. What, carrying his law? Ball? Yeah, I think that's right. All right, it's Bounty Law series lead and Jake Cahill himself, Rick Dalton. And to my left is his daughter. Skal jeg være sånn? Jonas!
Da er vi ferdig. Jeg kjenner motivasjonen min gjennom hele greia har vært litt tung, egentlig. Men hva syns du? Syns du det har gått greit? Men jeg syns det var nydelig Leonardo DiCaprio. Hva kalte du det? Jeg syns det var en nydelig Leonardo DiCaprio. Jeg syns du var en lydig Brad Pitt. OK, så nå gjelder det bare å klippe den sammen. Og så håper jeg dere liker filmen. Tror du det blir bra? Nei. Ikke heller. På ekte? Jeg tror ikke det blir bra, men jeg tror det blir ekte gøy. Ja, det tror jeg òg. Ja. OK. Her er det. Side by side. To my right is Bounty Law series lead and J.K. Hillen himself, Rick Dalton. And to my left is his stunt double, Cliff Booth. So, Rick, explain to the audience exactly what a stunt double does. If air is meant to help carrying the load. Is that how you describe your job, Cliff? Carrying the load? I guess you could say that. My hands are ready to go, as you told me. We get into a fight, I accidentally kill you, I go to jail. Anybody who accidentally kill anybody in a fight goes to jail. It's called manslaughter. That was the best acting I've seen my whole life. Thank you. Weak fucking doll.